Det er så artig at de synes det kult, da. At ikke... Ja, at de her to verdenene funker sammen. Jeg var også redd for musikkspråk, og også de klarte å så forklare ting til hverandre. Så. Hør på det. Fantastisk. Stort og ydmyk. Første møte. Møte, det var veldig bra. Jeg tror det var veldig... Kantina på NRK, det. Ja, veldig entusiastiske. Ja. Vi trodde vel der og da at vi kunne kanskje arrangere neste helg. Ja.